Velkommen, velkommen Gamer.no-lesere. Mitt navn Audun Rode, og I dag skal vi ta en liten titt på GOG Galaxy. Det her den nye klienten til Good Old Games, nettsida Good Old Games, som spesialiserer seg på gamle klassikere og noen indie-spill og noen litt større spill, men hovedsakelig de spillene du spilte mye av I barndommen eller når du var litt yngre. I hvert fall, det her klienten deres, som en slags Steam-konkurrent kan vi kalle det, men de understreker veldig tydelig og klart at det her absolutt ikke noe du må bruke, det noe du kan bruke. Du velger helt selv om det noe som for deg eller ikke. Det for øyeblikket den I åpen beta, men de gater den på en måte. Jeg måtte vente en dag for å komme inn, til jeg fikk den e-posten som jeg ventet på. Det tok noe lang tid, men det var greit. Så, for øyeblikket så det ikke så mye som på plass her. Du har to faner, Store og Library, og I bunn og grunn så dupliserer de bare funksjonaliteten som du allerede har på nettsida. Så I Storen så kan du, browse, spill, kan gå på Planescape Torment, mener jeg. Gjør alt det du kan på nettsida, last reviews, se hvordan lista legger på, se hvordan spill... Andre spill, folk som likte spillet har kjøpt og alt det der. Og selvfølgelig kjøp det hvis du ikke har det fra før av. Det at det står her, det kommer det nok ikke til å endre seg. Jeg har Planescape Torment, og det at det står at du kan add to cart, tror jeg ikke kommer til å endre seg. Du kan gifte til venner, eller noe sånt. Det ser jo ganske greit ut. Ja, du har jo også selvfølgelig support og community, som egentlig bare akkurat det samme som nå på nettsiden, bare optimalisert litt for klienten. Her til venstre så har du de installerte spillene. For min del så har jeg 5 stykker installert, ser du. The Witcher 2 tok jeg faktisk og... Både The Witcher 2 og Thief 2 hadde jeg faktisk installert fra før av. Og tok bare og importerte mine klienten ved å scan. Etter jeg gjorde det på en litt annen måte. Jeg gikk inn på mitt spillbibliotek, trykket på det spillet, og trykket på More, og Import Folder under Manage. Det var veldig greit, det tok I Thief's tilfelle, som jo litt mindre spill, så tok det noen minutter, men I The Witcher's tilfelle så var det 10 minutter kvarter med den PC-en her nå. Det funket greit. Vel, det ganske oversiktlig, hvis du vil laste ned spill, ta Rayman Forever, det tar jo ikke så lang tid, kan trykke Installer. Aksepterer denne greia der, og så kommer det opp her. Ser du at det lastes ned etter hvert her. Vil det komme opp en sånn hastighetsgreie her, sånn som du kanskje kjenner med. Jep, ser jeg. Oi, det såpass stort? Ja, det har ikke noe å si. Sært. I hvert fall, de har også sånne ting som achievements. For øyeblikket så vel kun The Witcher 2 som har det implementert. Det kjenner jo alle som har vært borti Steam, PC-en og Xbox før. Og... Vel... Det vel mer om mulighetene, det som skal komme. Det der potensialet til GOG Galaxy League. De har jo snakket om at det skal være en slags crossplay-funksjon mellom Steam Workshop-spill og Good Old Games-spill, hvis utvikleren legger opp til det. De har tanken om å legge inn en sånn overlay som du også har I Steam, og det har det I Origin, og det har det egentlig I alle klienter, tror jeg. Så det skal komme senere. Men noe av det mest spennende for dem som litt glad I privatlivet sitt og sånt, at man, ikke nå, men med tid, vil kun skru av og på hvilke av funksjonene I GOG Galaxy man vil bruke. Man kan skru av at spillet autooppdateres, om man vil ha achievements eller ikke, altså hvilke trekkes I hele tatt. Sammen med game time tracking, nå spores det hvor lang tid jeg har spilt. For eksempel har jeg bare spilt 3 minutter med Duke Nukem Forever. Duke Nukem 3D mener jeg. Du kan skru av friends-funksjon og notifications-funksjon. Du kan velge alt du vil der. Så de legger opp til at du styrer klienten som du selv vil det. En av de litt kule funksjonene som de prøver å få på plass at du kan rulle tilbake. Hvis du skrur av oppdateringen, så kan du rulle tilbake oppdateringen hvis du har installert noe. Hvis det et eller annet som skjer seg, eller hvis du ikke fornøyd med det nye som har kommet. Det blir spennende å se hvordan det fungerer. Det ikke på plass akkurat nå. Så kontra Steam så egentlig konseptet bare valgfrihet. Du velger selv hva du vil ha på.
Det samme som før, det ikke noe DRM. Du kan laste ned spill, lage dem der du vil, gjøre det du vil med dem. Kopiere dem, dele dem, whatever. Det negative jo at nå begynner det å bli litt vel mange klienter ute på markedet der. Jeg tror jeg har 4 stykk med den her installert på PC-en her nå. Steam, Origin, Uplay? Jeg tror jeg Uplay. Og Google Galaxy. Det begynner å bli litt mye å forholde seg til, for å være helt ærlig. Jeg kan dessverre ikke vise dere vennligste heller, for den litt tricky akkurat nå. Fordi du må innom forumene eller community wishlists for å invitere dem. Og det, helt ærlig, så kjenner jeg ingen som der. Men det skal bli det samme som med Steam. Du kan høyreklikk, invitere folk til å spille med deg. Den typen ting. Det blir spennende å se hvordan Google Galaxy utvikler seg videre. For øyeblikket er den litt bare bones, men det kommer nok mer med tid. Så det var en liten titt på Google Galaxy, og tusen takk for meg.